Sensio hjelper dere med å digitalisere omsorgstjenesten. Vi kaller det smart omsorg. Helsepersonell opplever et stort arbeidspress i hverdagen. De må håndtere stadig flere omsorgstjenester uten at det blir flere ansatte. I tillegg må man forholde seg til flere ulike brukerflater og bære rundt på både alarmmottakere, vakttelefoner og smartenheter. Manuelle whiteboards, gule lapper og svarte notatbøker er også en del av hverdagen. Med IKOs digitale tavle får ansatte en enkel oversikt i sanntid over brukere og oppgaver som må prioriteres. Med det mobile vaktrommet får ansatte tilgang til relevante alarmer og verktøy fra samme enhet. Beboerne kan alltid føle seg trygge på at hjelpen er rett rundt hjørnet. Og ansatte kan føle seg trygge på at løsningen fungerer og er enkel å ta i bruk. Innføring av velferdsteknologi handler ikke om å fjerne de varme hendene, men om å frigjøre tid til det som virkelig betyr noe, menneskene og omsorgen. Løsningen er fleksibel, og nye tjenester kan enkelt kobles til for å imøtekomme beboernes behov og funksjonsnivå. Sensio Helsebygg kan gi store gevinster med tanke på økt pasientsikkerhet, unngåtte kostnader, økt tjenestekvalitet, mindre uro og et triveligere miljø. Sensio har et norsk utviklingsmiljø, og løsningene er utviklet i tett samarbeid med norske kommuner. Kundene involveres aktivt gjennom et eget brukerforum. Ulike kommuner har ulike behov, og behovene endrer seg med tiden. Ved bruk av åpne standarder og nasjonale anbefalinger bindes ikke kommunen til én enkelt teknologi eller leverandør, men kan ta i bruk nye løsninger etter hvert som de utvikles i markedet. Les mer om våre smarte velferdsløsninger på sensio.no.